på nettet, og så gjør jeg sånn. Og så tilbake igjen. Og så må det, det jeg må tenke på, er at ballen, husk at ballen skal gå over nett. Så de øver deg på at den går høyt nok til å gå over nettet. Ok, så la oss trene bortover på sanden. 2-2, og så en ball til hvert fall. Men er det så ikke med dere? Nå skal jeg jule. Ok.